Sånn, da skal jeg ta og suse gjennom obligen som var forrige uke. Skal jeg ta og gjøre det sånn som jeg hadde gjort det hvis jeg bare hadde fått oppgave. Det betyr ikke at det det samme som riktig for alle, men det skal kunne gi dere et ganske greit innblikk i kanskje hvordan dere kunne løst det, og hva vi skriver tester for. Hva som greit å få fram med testene. Så dere skal slippe å se på meg hele veien, men oppgaven, den kjenner dere jo allerede. Det jo at det skal lages en enkel algoritme som bare skriver ut, går inn med alle tallene frem til 100, skriver ut hi hvis det delbart på 3, skriver ut 5 hvis det delbart på o, skriver ut of hvis det delbart på 5, eller hvis det både delbart på 3 og 5, skal skrives ut hi of. Dette en variant av det som heter FizzBuzz, så hvis dere søker på det, så det F-I-Z-Z, Buzz, B-U-Z-Z. Så kan dere søke på det, det en helt vanlig, tradisjonell oppgave, som er med å finne masse ting om på nettet. Når vi skal gjøre testdrevet utvikling, nå kommer jeg først og fremst til å bare løse problemet først, sånn at vi kan ta hele veien fra løse det. Det viktigste hvis det litt sånn før, litt sånn at kanskje ikke programmering helt enkelt å forstå også disse algoritmene hele tiden, så kan det være lurt å bare prøve å løse det først, og så, når vi har gjort det, så tar vi steget videre over i i testdrevet utvikling, sånn at når vi gjør ting bare først, løser det, finner ut hva det egentlig vi trenger, og så gjør vi turen videre etterpå, og tar det fra problemet vårt, og så gjør vi testdrevet utvikling for å få det ordentlig og godt modulært. Så kan dere være med på hele veien over, så slipper vi å ende opp med å bare gjøre masse ting, og så bare, ja, hvorfor gjør vi det sånn? Det skal vi prøve å få vist nå. Så da starter vi der. Skal dere slippe å se på meg, så det skal jeg ta og fjerne, skal dere få hele skjermbildet. Oppgaven dukker opp litt der sånn innimellom, når vi har behov for det. Her skal vi se, skal vi ta bort oppgavetekst lenge. Vi skal jo bruke avhengigheter her i tillegg, så vi tar rett og slett bare et nytt prosjekt. I IntelliJ. Og så skal vi se om vi klarer å få... Den. Sånn, da gjør vi rett og slett et nytt Maven-prosjekt, STK 1.8 her, det fordi det en 1.8 som er installert på maskinen med Java, det kan være hva som helst annet, men vi bruker bare den som vi har der. Kjør i gang med den, her det egentlig hva som helst, hva man kan bruke. Jeg kan bare bruke det som vi vanligvis bruker, og så bare gjør vi opplegg 2 eller et eller annet sånt nå, og kjører oss gjennom det. Produktnavn og oblig 2. Så driver IntelliJ og koser seg og lager et nytt prosjekt til oss. Og det får vi der. Prosjektet vårt skal nå ligge fint og godt og gjemt ut på siden her. Skal vi se om vi får opp det. Det her jo da den POM-fila vi snakket så vidt om forrige gang, som avhengighetene, som det som Maven bruker. Den da blitt opprettet her, så vi ser at den har blitt lagt til i prosjektet vårt. Kildekoden vår, ingenting. Ikke noe som har dukket opp enda. Ingenting i testkatalogen. Den IntelliJ lager disse katalogene for oss, så det lett å bare komme i gang. Så det første vi vet at vi må jo egentlig ha inn et testrammeverk. Så det vi gjør da, når Lars-Erik la meg en sånn ferdig oppsettsak, vi kan ikke bare bruke Maven, så får vi gjort det på samme måte som det vi viste og fortalte i forelesningen forrige gang. Så hvis vi nå tar opp Firefox her i tillegg, og bare rett og slett tar og googler oss fram til den vanlige regelen, skal vi se her, der, JUnit 5ZUP. Og da har vi jo bare rett og slett her, getting started. For Gradle, bla bla. Hvis vi gjør sånn med Maven. Da finner vi opp JUnit sine sider her, så tar vi den biten som handler om build, den tar vi rett og slett bare og markerer, og ettersom vi nå allerede ikke har noen build-seksjon her hos oss, så kan vi bare legge inn den, da får vi inn den, og så drar vi opp Firefox igjen, og
legger inn dependencene våre. Det er disse pakkene vi pratet om forrige forelesning. Skal vi få på plass nå. Og så limer vi inn dem her i tillegg. Og da har vi fått på plass det vi trenger for å få Maven til å kjøre her. Nå skal vi ha alle dependencene våre på plass. Og så skal vi se, det noe Maven klager på? Nei, da ser det greit ut for løpet, hvis han blir sikker på det. Så skal vi faktisk løse oppgaven vår. Da skal vi jo lage oss en liten number printer, som jeg velger å kalle den. Den kan egentlig hete hva som helst. Og så det første vi skal gjøre er jo faktisk løse, bare finne ut av hvordan i alle dager gjør vi denne oppgaven vår. Det er egentlig det første steget vårt. Da skal vi bare ta og stjæle inn en liten sånn main-metode, så vi får noe kjørbart i tillegg. Og hvis vi nå tar opp oppgaveteksten her i tillegg, så legger jeg den over der, så trenger vi ikke det som her nede forløpig uansett, så den kan vi dra ned. Skriv program som skriver tallene fra 1 til 100. Da gjør vi en liten løkke. Ta med i viknøl, i mindre enn 100, i pluss pluss. Og så har Lars-Erik sagt at vi skal skrive fra 1 til 100, og ikke fra 0. Men vi vet alle at vi starter å telle på 0, vi starter ikke å telle på 1. Så da kan vi jo, første vi kan gjøre er jo bare å skrive ting egentlig, så vi bare ser at ting funker. Run, kan vi jo kjøre igjen dette her. Skal vi se om vi får noe svar ut av det da? Det blir jo spennende å se om det virker. Ja, der kom resultatet vårt. Så da har vi fått oss et lite resultat her borte til og med, så alle tallene kom ut. Det er jo greit, det er jo det første vi skal gjøre. Da vet vi at vi skal skrive ut litt forskjellige ting avhengig av hva det er. Delbare på 3, det betyr at hvis i person 3 er lik 0, dette er da det som kalles modulo, dere som har diskret matematikk har en del om det. Jeg velger å bruke sånn. Det betyr at hvis det er tilfelle, så skal vi skrive ut hi i stedet. Hvis i er delbart på T5 i stedet, skal vi skrive ut OF. Skal vi se, vi kan ta straptekstrørelsen eller litt, sånn. Da har vi fått inn de forskjellige tingene, så nå har vi fått inn alle oppgavene våre på både for I og O og F, og hvis ingen av de stemmer, så skal vi skrive ut tallet i stedet. Skal vi se, skal jeg bare rydde opp litt i syntaksen min, så det ser litt bedre ut. Så kjører vi dette her. Shift F10 også. Og det ser jo ut til å stemme brukbart. Hi der, off der, hi der, off der, og så videre. Den siste regelen, tallet som er delbart både på 3 og på 5. Så skal vi skrive ut noe annet. Ok, da legger vi til den regelen også. Så nå sier vi at hvis det er delbart både på 3 og på 5, så skal vi skrive ut I og OF. Sånn. Da kjører vi det også. Og da ser det ut som vi har fått både hi og off på 75 som er delbart på begge deler. Hva sier 15 for noe? Ja, 15 ser også ut til å stemme. Ok, da har vi jo i praksis egentlig løst selve greiene. Og det her er jo den enkleste biten for dere som nå kanskje ikke... Hvis dere driver og kommer i gang med programmering, og det er vanskelig å se hvordan man skal løse det, så har vi i hvert fall nå klart å løse oppgaven. Og nå kan vi bruke testdrevet utvikling for å få det her videre til å bli noe som er mer vedlikeholdbart, og som ikke bare ligger og kjører rett her, så vi kan gjenbruke andre steder. Så for å velge å gjøre det nå, så skal vi ta og lage oss en egen
flytte hele avgjørelsen om hva vi skal skrive ut, ut til en egen klasse. Så vi lager oss en her, så lager vi oss en number formatter klasse i stedet. Skal vi se, den vil ikke den ta med, det kan vi like godt gjøre sånn. Skal vi se her, hvis jeg gjør sånn her, og legger på der, så får vi opp den som vi driver og holder med nå. Så da legger vi på en number formatter her, og bare får laget oss en ny klasse. Da den på plass. Og så, greit, da har vi en number formatter klasse. Og det den skal gjøre, den skal bare ettersett gjøre hele avgjørelsen for oss, hva vi ønsker å skrive ut. Så her kan vi da starte med å legge til helt enkelt hva vi egentlig skal gjøre. Så vi bare ha en public, og vi skal legge en streng tilbake. Den skal gi jo hio eller offer og så videre tilbake. Og da kaller den number format, og den tar da verdien vår inn. Vi sender inn en verdi, som da tallet vi skal formatere. La oss kalle det n, det oi, nå var det liten tekst igjen, da drar vi det opp til et bedre format. Så her den nye klassen vår, den har ansvaret for å formatere et nummer. Vi har en metode som heter format number, som tar verdien n inn. Nå forløpig sier IntelliJ at det her jo, du sender jo ikke noe ut, så det her jo bare tull. Så la oss lage en bare for å gi noe tilbake her, sånn at vi kan kompilere i alle fall. Og så ser vi da i her, det her jo det vi skal gjøre om, så i stedet for at det her nå skal gjøres internt hos oss, så skal dette her skrives om til at vi skal lage oss en number formatter, og den skal få lov til å formatere numret. Sånn, og så skal vi skrive ut det. Sånn, nå har vi tatt det vi, alt det vi hadde her. Det skal ikke ligge her lenger, det skal flyttes inn til den andre. Det skriver vi på nytt nå etterpå, så det tar vi bort. Nå skal vi begynne å skrive litt tester. Men det her nå konseptet vårt, at nå hele den avgjørelsen om hva som skal skje med tallet, den flyttet inn her. Så avhengigheten, den ikke lenger på det første stedet, men vi har testet, så vi vet, ok, vi vet omtrent hva vi skal gjøre. Og så skal vi nå bruke testdrevet utvikling for å få den funksjonaliteten på plass, og være sikre på at den fungerer. Så det vi starter da, vi tar rett og slett og lager oss en testklasse. Tok jeg og oppretter her nå, skal vi se, skal vi få tilbake den også der, og få en number formatter test, fordi når jeg gjør det her nå, så det faktisk den her jeg ønsker å teste. Det ikke outputen, først og fremst fra main, som det jeg ute etter å teste. Det kan vi godt teste også, for så vidt. Men det ikke det vi ute etter nå. Vi ute etter å teste at nå, det eneste som egentlig en avgjørelse i dette programmet vårt, den gjøres ikke her. Den her skriver bare ut, den sender inn en verdi, får ut en verdi. Selve avgjørelsen blir gjort her inne. Og det den delen av programmet vårt som vi egentlig interessert i å teste, at vi gjør riktige avgjørelser. Så vi skal starte med å teste dem, og så skal vi ta og se hva vi får til. Da kan vi ta teste for eksempel sånn som har tall som delt med 3, første steg her. Skal det skrives ut HI i stedet for tallet. Så hvis da N delt nei, så begynner jeg koden, skal vi ikke gjøre. Nå begynte jeg faktisk bare å skrive den. Vi skal skrive testen først. Da det to ting som viktige. Det første som viktig rett og slett det at vi skal ha test divides by 3 results in he. Det som greit her nå, hvis dere ser, det her et OK testnavn. Ikke bare ha test 3. Ha hele navnet som sier rett og slett hva det som skjer. Divides by 3, og det skal ende opp med he. Da det lett å se på hva det her betyr. Når hvis noen kommer og leser den koden, så ser vi at ok, det at noe delbart på 3 skal ende opp med at det gir he tilbake. Og så det sånn at den kjører alle. Hvis vi nå importerer den her, tar vi inn den.
Ja, den viser jo ikke den her. Den skal... Hvis vi gjør sånn her, skal vi se. Så tar vi... Hvis dere går ned på Maven, høyreklikker, går ned og velger Maven og eventuelt Reimport hvis dere ikke allerede har fått med, så er det ikke verre enn at man skriver Attest og trykker Alt Enter for å få importert den riktige. Og det betyr at nå så har vi da fått inn... Det dere kan gjøre da, hvis dere høyreklikker her på POM XML, går ned på Maven, det vises ikke den opptakeren nå, så har dere muligheten til å velge eventuelt Reimport hvis ikke dere fikk det spørsmålet første gang dere installerte. Og når da denne klassen ikke har det her, trykker du Alt Enter i IntelliJ, og så får du bare Import Class, og da importerer den den dekoratoren som er nyttig her. Så nå har vi fått inn den, og vi har en test, så nå skal vi faktisk kunne kjøre vår test, første test. Det kan vi jo godt gjøre. Den gjør jo ingenting enda, så hvis vi da tar og høyreklikker på prosjektet vårt, og velger Run All Tests. Så ser vi at her nede, så kjørte alle testene våre. Vi har jo ikke noe som tester noe faktisk enda. Men vi har jo kommet i gang. Det var da høyreklikket her oppe, og velge Run All Tests. Kan også kjøre testene via Run-menyen og så videre. Men vi må ha noen tester, så la oss først få inn number-formatteren vår. Nå er det jo denne klassen som skal gjøre avgjørelsen for oss hva vi skal skrive ut. Så nå er vi interessert i at det vi får ut er HI, hvis vi ber formatten number om å formattere 3, så ønsker vi at det er HI som skal komme tilbake. Den her er jo heller ikke dratt inn enda, så den Alt Enter, så får vi den importen rett fra IntelliJ, og drar den inn for oss, rett fra JUnit, sånn at vi får assert equals her oppe. Og det vi nå skal se på her nå, er at faktisk stemmer det vi har her. Får vi 3 tilbake fra denne metoden vår? Vi vet at ok, hele tanken vår er at når vi ber om den å formatere nummeret 3, så skal vi få HI tilbake. Hvis vi nå gjør det, og så kjører vi testene våre på nytt, da høyreklikker jeg her oppe og velger Run All Tests. Vi kan også bruke Ctrl-Shift-F10. Så får vi nå at, oi, her er det noe som ikke stemmer. Her er det en eller annen feil. Og hvis vi drar den litt opp, så ser vi at, ok, her er det expected var HI, actual er tomt. Så her er det jo definitivt et eller annet som ikke gir det riktige svaret, og det er det jo, for vi har jo ikke gjort noe enda. Vi har ikke gjort noe som helst her. Så det skal vi gjøre nå. Skal vi begynne å implementere det sånn at den testen passerer. Og da har vi igjen den første regelen vår på oppgaveteksten som vi skal implementere. Det er da at når vi har 3, så skal det skrives ut HI i stedet. Så hvis tallet vårt er delt på 3, så skal HI bli sendt tilbake. Så nå legger vi til HI i den tomme strengen vår, så hvis det nå er delt på 3, så sender vi det tilbake. Da kan vi kjøre testen over igjen. Ctrl-Shift. Og det vil den ikke, så da gjør vi egentlig et sånn. Run all tests igjen. Og nå passerer testen over. Nå fikk vi en sånn grønt lite hugg, så nå fungerer jo faktisk den testen for det vi skulle ha der. Og det er nå. Nå er det neste, er jo da om vi får OF når vi deler på 5. Nå lager vi en ny test. Det er viktig. Da lager vi en test som skal teste at det er. Dette er en helt annen oppførsel som skal testes, så det lager vi en ny test for. Det er ikke sånn at vi da bruker og legger det til i den gamle testen, fordi da er det vanskeligere å ordne på de forskjellige kravene våre. Det som er veldig greit i den oppgaveteksten er jo det at her er det enkelt og greit ett og ett krav. Det er ett krav som er et tall som er delbar på 3, et tall som er delbar på 5, og et som er delbar på 3 og 5. Så bruk de kravene for å lage separate tester. Ikke fylle opp masse ting inni her oppe. Det prøver vi å unngå. Det vil bare bli en lang liste med tester nedover, som ikke sier oss noe som helst om hva hensikten med den testen er. Så nå lager vi en ny number formatter igjen. Og så skal vi ta og lage en ny test.
Og så sender vi da inn 5 her isteden, og skal sjekke om det blir riktig. Da kjører vi testene våre. Og nå feiler testen igjen. Det er jo det som vi forventer. Nå er det samme feilmelding som tidligere. Og nå er det OF som er forventet, men vi får tomt tilbake. Og det henger jo sammen med at her har vi ikke noen flere tester enda. Så da legger vi til en ny test. Hvis tallet er delt på 5, så skal vi legge til OF i tillegg. Eller da skal det være OF som kommer tilbake. Så nå skal vi se nå. Da har vi gjort den endringen, lagt til den. Kommer her. Her er testen vår. Og jeg bør jo faktisk også be her om at IntelliJ skal bare kjøre den på nytt. Kan jeg bare klikke her, og så får vi opp en pop-up hvor det står Run Test. Kan vi kjøre den testen på nytt. Og nå passerer den der. Så vi kan så kjøre alle testene våre, og se at vi har 2 tester nå som passerer. Så da begynner vi å komme et stykke. Nå har vi fått testet både 3 og 5. Her kan vi også fint legge til en ny test. Vi kan også verifisere at det samme skjer for 6, og det samme skjer for 9. Det er helt greit å legge til samme test, fordi det er noe som tester samme oppførsel, men på flere måter. Sånn at vi nå har testet med både 6 og 3 og 9. Mens vi skal begynne å teste OF, det er en annen krav, det er en annen endring, så det legger vi ned i en egen metode. Mens her kunne det da vært aktuelt å teste 10 i tillegg. Så hvis vi nå kjører gjennom testene våre. Og da velger vi for run all tests, så vi får begge testene våre. Så ser vi at nå har vi både den og den andre passerer fortsatt med alle eksemplene våre. Så da er vi godt i gang. Da har vi klart å få til at vi nå vet at både 3, 6, 9 og alt som er delbart på 3 fungerer her. Alt som er delbart på 5 fungerer her. Det siste kravet i oppgaveteksten som vi skal se på er jo at ting skal skrives HIOF hvis det er delbart på både 3 og 5. Så da lager vi en test for det. Da har vi en test som sier om, ok, hvis den er delbart på begge to, så skal det funke. Lager en ny number formatter igjen. Og så skal vi assert equals at hvis vi sender inn 15, som er delbart på begge deler, så skal vi få det. Sender vi inn 30, som er delbart på begge deler, så bør vi også få det tilbake. Skal vi se. Trenger vi endre noe kode her nå? Nei. Det her er en liten endring vi gjorde fra, som jeg gjorde sånn uten at kanskje dere har merket det først da. At hvis den er 3 nå, så legger vi til HI. Hvis den er tillegg delt på 5, så legger vi til OF. Er den bare delbar på 3, så er det bare det som kommer. Er det bare delbar på 5, så er det bare det som kommer. Er den delbar på begge to, så blir begge to med. Og den som sender tilbake her. Så hvis det virker litt rart, så er det i praksis det samme som det gjorde før, at vi slipper å ha en ekstra if-test for det. Det her er litt av greia med den FISBUS-testen, at man gjør litt forskjellige varianter, så har dere mulighet til å se begge to. Eller to av dem, det er vist mange flere. Så skal vi se om koden vår faktisk fungerer for de nye testene våre. Ja, det gjorde de, rett ut av esken. Så har vi fått denne testen til å kjøre også. Så nå har vi testet både 15 og 30. 10, 5, og vi har klart å verifisere at dette funker, at dette funker, og at dette funker. Når du skriver her, skriver jeg så beviset at du har klart å implementere følgende akseptansekrav. Så sier det at her skal vi se hva vi skal skrive. Det her er akseptansekravene våre. Og testene våre her viser at vi er klare til å implementere det. Lag en test per tall du finner nødvendig å kontrollere. Det er også helt greit å gjøre. Her har jeg valgt å kombinere det til enkle krav, fordi det er de tingene som verifiserer at det kravet er der. Det er litt sånn personlig mening, hvordan man skal gjøre det. Jeg foretrekker det. Et sidespor som vi skal ta med oss når vi først er her, det er at vi nå også har dratt med oss litt unødvendig ræl. Og det har dere kanskje sett, fordi at vi nå har lagd disse klassene hvert eneste gang
vi har testet nå. Det trenger vi ikke. Det her er jo samme oppsettskoden hver eneste gang vi skal kjøre en test. Så den kan vi bare legge i starten her. Og ettersom det ikke er noe som påvirker testene våre, så flytter vi den bare opp på klassenivået vårt. Så kan vi kjøre den igjen. Kjører vi alle testene på nytt. Og så ser vi at de fortsatt fungerer. Og nå har vi da blitt kvitt all den oppsettskoden som var felles på hvert sted. Vi har en annen mulighet også. Hvis vi hadde trengt mer avansert håndtering her, sett opp, koblet en database som må gjøres per test, så har vi muligheten til å lage en setup-metode, som gjør at i stedet for at vi nå initialiserer den der oppe, så setter vi den opp her. Nå lager vi number format her i stedet, tilhørende verdien. Og så legger vi til en som heter before each. Det betyr at hver gang vi skal kjøre en test, før vi kjører den, så blir denne koden kjørt. Den kommer også med her, så da er den på plass. Da tar vi og prøver fortsatt om testene våre fungerer. Ja, det fungerer fortsatt, og koden vår her da blir kjørt foran hver eneste gang vi har testen. Og da er vi i praksis i mål på den første deloppgaven. Lag en test per tall du finner nødvendig. Det er det vi har gjort. Så da føler vi at vi har kommet i mål på den. Dette er en grei løsning av første oppgave. Da går vi videre til neste oppgave, som er benytt parameterized test og value source attributene til JUnit for å teste flere tall av gangen. Det kan vi også godt gjøre. Det er jo i praksis at her så har vi skrevet 3, 6, 9, men alt annet her er jo akkurat det samme per linje. Det er jo bortkastet. Som utviklere så er vi glad i å slippe å duplikere eller duplisere kode. Vi vil heller gjøre det automatisk, som alltid er bedre. Så det vi da velger å gjøre er at vi kan lage oss en tilsvarende metode. Med da å, la oss si at vi kan ta 5 and 3 her også da. Og så kaller vi den parameterized, så vi får en ny metode. Bare en ny test, den tester vi i praksis samme som den andre, men nå jobber vi jo med dette oppsettet vårt. Skal dette være en parameterized test? Oi, den var ikke inkludert. Får vi inspirere den? Nei. Så her er det da, trenger vi da en Maven dependency. Skal vi se om vi finner den i JUnit. Da skal vi med at jeg skal få til å google litt. Skal vi se om vi klarer å finne en JUnit parameterized test Maven. Vi får dratt inn den avhengigheten som vi trenger der. Og den ligger tydeligvis her. Nå har den der, den ligger også her nede, ser vi på Maven Repository. Og her vil jeg også tro at det er en liste for den. Skal vi se, parameterized. Nei, det var det ikke. Videre inn her, som vi fant, der har vi en Maven dependency som vi skal få til å legge til. Da tar vi bort Firefox her. Her har vi Maven-fila vår. Jeg legger den til. Endrer versjonsnummeret, så det stemmer. Og så skal jeg ta bort den der. Og da sier Maven rett og slett, vil du importere endringene vi har gjort? Og det har vi jo lyst til, så vi importerer dem. Og da har vi faktisk fått inn parameterized test. Så hvis vi nå trykker alt enter her nå, så skal vi få inn den og velger import class. Da dukker den opp fra JUnit params. Her er det viktig å legge merke til, sånn som vi snakket om i forrige forelesning, at nå er det definert at det her er en avhengighet i prosjektet vårt, og vi fikk den rett inn fra Maven mens vi satt og jobbet med den. Vi slapp på å gå på nettet, prøve å finne riktig JAR-fil, prøve å installere hele den biten. Vi smalt inn i Maven, og så kom det inn i prosjektet vårt. Så nå har vi en parameterized test som vi skal prøve å gjøre noe videre med. Og da hinter jo også her koden vår til at vi skal gjøre noe som heter bruke value source i tillegg. Så da tar vi en titt på det. Vi googler som hva vi alltid gjør. Value source JUnit 5. Vi er gode på å google litt rundt.
Og så ser vi hvordan i alle dager er syntaksen for det. Det her gjør man alltid, man husker ikke sånt. Her, value source. Det er jo akkurat det vi trenger, så den tar vi med oss og tyvlander inn i prosjektet vårt. Value source, den må vi ha igjen. Alt enter på den, så får vi den igjen. Og her skal vi da teste med 15, 30, 45, 60. Det parametret blir nå sendt inn til testen vår. Så hvis jeg nå sier at her kommer den n inn, sender den n videre, og tar bort den andre testen. For det som nå i praksis kommer til å skje, er at denne testen blir kjørt en gang for 15, en gang for 30, en gang for 45, en gang for 60, og hver gang den blir kjørt, så blir den sammenlignet med HIOF. Så la oss prøve det. Da klikker vi, velger Run All Tests. Nei, den fungerte jo rett ut av esken. Her er den parametriserte testen vår, som da også tydeligvis fungerer. Da har vi jo testet alle disse tingene. Både parametrisert og ikke. Nå er det en ting vi egentlig har glemt å teste. Og det er jo, hva om det ikke er delelig på hverken 3 eller 5? Får vi da forventet resultat tilbake? Så vi lager en ekstra liten test for å bekrefte at standardoppførselen vår også stemmer. Så does not divide results in plain number. Da kan vi bare ha en assert equals at sender vi inn 2, så kommer det 2 tilbake. Og sender vi inn 4, så kommer 4 tilbake. Og sender vi inn 7, så kommer 7 tilbake. Nå har vi laget oss en liten test her som skal vise at standardoppførselen vår også stemmer. Nå blir det spennende. Skal vi se. Run all tests. Nei! Testen vår fungerer jo ikke. Eller testen fungerer. Koden vår, derimot. Den fungerer ikke. Og det viser seg jo at det vi nå egentlig bare har ignorert hele veien, er jo, hva om ingen av disse tingene stemmer? Da må vi også returnere nå. Så la oss gjøre det. Hvis ingen av de andre har slått til, så skal vi returnere tallet vårt som en streng. Egentlig vil jeg vel kanskje ha det til sånn. Skal vi se. Har ikke det noen toString-metode under der? Så viktig er det ikke. Men vi kan da gjøre en ny integer n to string, bare for å få det ned. Så kan vi se om det hjelper på testen vår. Vi får se. Da kjører vi alle testene våre igjen. Ja. Da har vi fått at standardoppførselen vår, hvis ingen av de andre har slått til nå, så er standardoppførselen, da skal det vanlige tallet bli returnert. Så nå har vi ved å lage testene våre oppdaget at ok, det vi har bedt om å teste, det er ikke der. Da implementerte vi det vi ba om å teste, og så har vi nå fått den funksjonaliteten vi ønsker. Det som mangler nå er jo at programmet vårt faktisk også gjør det det skal gjøre, så da kan vi jo faktisk kjøre det. Her kan man også velge å lage en test som sammenligner den outputen her, som når vi har fått riktig nå, så kan vi lagre den og se at det blir riktig. Det kommer ikke jeg til å gjøre nå. Det vi har gjort nå er mer enn nok for å komme gjennom de to første på oppliggen. Men vi er jo ikke helt ferdig enda. Hvis vi ser på oppgaveteksten, så skal vi også lage en exception som du kaller for to negative exception. Så poenget her er at det er noe man skal lage selv, som gjør at hvis denne metoden vår blir kalt med et nummer som er null eller negativt, så skal en exception bli kastet, og det skal vi teste at fungerer.
Så da, i tråd med at vi nå skal være testdrevne, så lager vi oss en test til. Så da sjekker om denne blir kastet. En exception. Da har vi en metode som heter assert throws, som skal gi oss expected, og som da skal gi oss den exception når vi kaller den da med 0. Så bruker vi en metode der, og så lager vi en lik test som tester negativ. Sånn da vi har her, og kan kaste den på minus 2, og minus 4, og minus 7, bare for å ha litt forskjellig å teste med. Men vi trenger jo en exception også, så det vi da kan gjøre, vi kan bare lage oss den. Det det som så fint her. Lager vi oss en exception. To negative exception som vi har her. Den utvider exception. Dette må vi fikse litt på ganske straks, fordi at som vi lager den nå, så jeg har ikke lov til å lage den der. Jeg får lov til å ikke ha den public, så lenge den bare hører til number formatter, så det greit. Så da har vi laget den. Og hvis da dette tallet vårt er mindre eller er lik 0, så skal to negative exception bli kalt. Nå klager IntelliJ og Java på at vi ikke tar, at det her ikke blir håndtert utenfor, og fordi da må vi tilfølgelig si at den her, at den throws, sånn at alle de metoden utenfor kan håndtere det. Det mer enn det vi gidder å gjøre her, så da gjør vi det fine hacket. Man bare sier at det her en runtime exception, som bare oppstår når vi kjører det, ikke når vi kompilerer det. Og da jo det her plutselig helt greit fra Java sin del. Det her skal man ikke gjøre i kode hvor man kan unngå det. Men nå det enklere for oss å gjøre det sånn, så da vi såpass grelle at det gjør vi. Så da tar vi en her, legger inn to negative exception, class. Sånn. For det den vi skal se at kom dukker opp. Skal vi se da. Nå har vi jo skrevet testene våre. Da må vi også ha inn her at koden vår skal kjøre, for der må vi sånn at den skal teste at koden vår gjør det den skal. Så hvis jeg nå bare tar en rask sjekk her nå, sånn. Og så skal vi legge inn at koden vår skal teste, så hvis vi da gjør en liten sjekk av gjør vi som vi alltid gjør, vi googler litt grann. JUnit 5 throws exception. Assert throws example. Så da det de bruker, denne formen her. Kjør koden som ligger inni her, og den skal bare bekrefte at den koden kaster en exception. Så da formaterer vi det på den måten, og så skal den sørge for at den kaster den. Og så må vi ha med oss assert throws, så alt enter der. Da den importert. Den ligger nå her oppe. Der ligger den. Så da tar vi de tallene, den vi har her, og så skal vi lime inn den i vinduet bak her. Så da går vi hit, og så bruker vi den syntaksen for å få inn koden vår. Og hvis ikke denne her kommet med, så det alt enter på den, og import. Og så legger vi inn at hvis vi formatter med minus 2, så skal denne exception bli kastet. Og her sier den at, ok, du har ikke mulighet til å gjøre dette på språklevel 5, så det må vi da endre.
Da setter vi bare rett og slett alt enter, så har vi muligheten til å velge noe som heter set language level to 8. Så da gjør vi det. Og da det her grei kode, for det en sånn språkfeature som kom i Java 8. Og det da, som vi også snakket om, at man har en avhengighet, en ikke-funksjonelt krav, til at det her må minst kjøre med Java 8. Fordi denne syntaksen kom med Java 8. Så da har vi skrevet denne. Nå har vi jo to sånne til her. Og synes jeg vi skal ta og være litt smarte. Så skal vi droppe og ha de her på den måten med. Vi legger inn en int n her. Og så tar vi og lager oss en parametrisert test i stedet. Hvor vi skal teste minus 2, minus 4, minus 7 og kanskje minus 42. Og så bruker vi den n her i stedet. Fordi nå så har vi at vi begynte å ha det mange sånne nedover. La oss heller da bruke en parametrisert test. Og så skal vi gjøre det samme i metoden vår her på denne testen, som skal teste at 0 også gir en exception. Jeg kunne lagt inn 0 her, hvis jeg ville det. Men det da like greit å ha det her, fordi det jo et eget krav at når den null, så skal det også gi den samme oppførselen som den under. Det ikke noe alfa og omega hva man velger å gjøre her, men bare for å ha det tydelig, så har jeg valgt å legge den som en egen test. Så da jo spørsmålet vårt, passerer alle testene våre nå? Da klikker vi, velger Run All Tests. Og det gjør de sannelig meg fortsatt. Så da har vi faktisk klart å implementere det siste kravet også fra obligen. Og har fått inn både exception på negative ting. Vi har fått inn at det oppfører seg ordentlig, både på 0 og på disse andre negative tallene. Og kjøres denne testen en gang per nummer. Og vi har fått inn her med en value source, og vi har fått inn at HIOF blir riktig resultat. Og vi kan se her nå, der vi bruker value source, så ser vi også at testene blir kjørt for hver gang, og at vi får, ok, første gang så ble den kjørt med minus 2, det funket. Andre gang minus 4, det funket. Minus 7, minus 2. Så hver test kommer opp her nede. Det samme gjør vi også på den andre som parametrized her oppe, hvor vi kan utvide den og se at den kjørt med 15, 30, 45 og 60. Og det kan være nyttig hvis vi har et stort sett med tester, der en eller to eller tre av de verdiene ikke passerer testen, så får vi det opp i lista her nede som viser det. Skal jeg reimportere Maven-prosjektet mitt? Det var egentlig ikke noe som var behov for det, men vi endret litt i sted, så da det på plass. Og da egentlig obligingen vår ferdig, så da vi i mål. Så da sier jeg rett og slett at det var det, og så det noen spørsmål, og jeg har helt sikkert prøvd som vanlig, pratet alt for fort, så spol tilbake og gå gjennom og se på koden hvis det noe. Jeg kan også legge ut den koden her på Canvas hvis det ønskelig. Bare send meg en melding eller en mail, eller si fra i neste forelesning. Men da bare si fra, så skal jeg legge det ut. Så ordner vi det, som det heter. Så da fikser jeg det. Så da får vi kjøre på.